Jeg har tenkt å fri på scenen her. Akkurat her, sånn. Jeg skal være så vanvittig glad når jeg er ferdig med den her, at jeg kan ikke få sagt det, for jeg er så nervøs nå at jeg er helt på å døve. Jeg tenkte å ta Sita med meg ut i skogen når vi skal fri. Hvordan ikke husk å snakke hardt høyt, men nesten borti. Jeg er så vanvittig stresset for hun skal komme. Kan ikke vi mer klare, egentlig? Vi skal ringe alt. I Nissedal i Telemark bor Jørgen Solberg, som er 36 år og daglig leder for Treungen Musikkfestival. Jørgen er samboer med polske Marta, som han forelsket seg for 4 år siden. Det er hun som er det viktigste i livet mitt, og jeg er jo like forelsket en dag i dag, fordi om det er litt annerledes nå, så er jeg jo like forelsket. Nei, det er rett og slett ordliste på polsk som Marta laget for meg, da, som jeg hadde med meg. Denne her har jeg hatt sånn. Jeg har mange av dem, for jeg kan ta kopi, så jeg har alltid med meg i lomma sånn jeg er i Polen. Det er absolutt viktig av store. Kom, skje bardzo strasznie. Jeg elsker deg veldig masse. Den er Marta. Hun smiler som vanlig. Hun vil ikke gå på TV, vet du. Livet tror jeg har vært helt grusomt uten Marta. Det er jeg helt klar på. Jørgen og Marta har bodd sammen i flere år, og nå er det mange som mener det er på tide at Jørgen frir. Nei, mamma, hun maser på meg hele tiden med dette her. SMS, nå må du bestemme deg, skal du fri snart, eller skal du liksom? Og det har hun gjort i 2 år nå. I 2 år har hun holdt på. Pappaen til Marta maser om det her, liksom. På polsk, og liksom, jeg skjønner jo hva han sier. Siden Jørgen er initiativtager og leder for den årlige musikkfestivalen i bygda, synes han den vil være en naturlig ramme for et frieri. Så under årets konsert med Steinar Albrigtsen har Jørgen planer om å gå opp på scenen og fri til Marta foran publikum. Jeg har tenkt å fri på scenen her, akkurat her, sånn. Men det blir jo den høyda her, for scenen er så høy. Så blir det vel meg skal stå sånn, og så skal Marta stå der, sånn blir det. Og så... Fy fader, jeg blir nervøs bare å snakke om det. At Marta svarer nei, det er det verste som kan skje. At hun sier om å tenke litt på det. Tenk hvor hun sa det. Å, herregud. Lotte Pedersen er 26 år, jobber i barnehage og bor sammen med kjæresten sin Sita på Jessheim. Her ser dere vi har sånn skikkelig hjertelig velkomst med hjertematta og hjertepynt. Egentlig hele leiligheten er full av hjerter. Etter at Lotte traff Sita for 1,5 år siden, har livet blitt veldig romantisk og rosenrødt. Hallo. Hei, kjæresten min. Hva gjør du? Tenker du på meg, ja? Ja, jeg tenker på det, ja. Jeg har fått så mye bedre selvtillit etter at jeg møtte Sita, og jeg har vært så mye finere etter at jeg møtte Sita. Jeg har sikkert ikke vært noe finere, da, men jeg tror liksom at det er så mye finere. Mye finere kleier har jeg fått, for det tror jeg, ja, hun sier liksom hele tiden hvor fin jeg er. Så tror jeg jo på henne. Kjæresten min, husk at jeg er glad i deg, at jeg elsker deg masse og savner deg. Men jeg vil at du skal kose deg. Ha det fint. Hun vil ikke fri. Det er hun som skal bli fridd til. Det har hun sagt mange ganger. Det er du som må fri hvis vi skal gifte oss. Så jeg har liksom litt lyst til at hun skal få den drømmen i oppfyllelse. Jeg tenkte å ta Sita med meg ut i skogen når vi skal fri. Jeg tenkte kanskje jeg skulle få en venninne til å sette opp et fint bord og dekke på ordentell. Ordne masse lys, og sette frem en god middag, og ordne alt i stand, så det står liksom kjempefint her. Og så blir hun skikkelig overrasket når hun ser hvor fint det er, og sånn, og så tenker hun, åh, hva som skal skje her?
Og så det jeg som stopper henne, og så bøyer jeg meg ned og sier, vil du gifte meg med? På Treungen forberedelsene til festivalen i full gang. Mange i Jørgens familie hjelper til, og de tror Martha klar for et frieri. Hun lengter kanskje ikke bare etter det å bli fridd til, men kanskje å få litt mer tid sammen med Jørgen. Så det at han frir kanskje gjør til at han har bestemt seg for at han vil roe seg litt. Martha har en lun væremåte, en blid tilstedeværelse. Tar ting som det kommer og tar ting rolig. Og Jørgen kan fort bruke energien sin til at det kan nesten bli en katastrofe. Og jeg tenker da det likevekten veldig bra for deg to, synes jeg. Marthas far også en viktig medhjelper. Ja. Jeg snakker polsk hele tiden. Hvorfor må han? Så du skal dobbe det på Wojtek? Og ta en pjenstykke, ja. Pjenstykke som er så dobbe. Veldig nice man, strong man, big man, store man. God karakter, god tenke, god head. Everything okay. Å fri til Martha på denne måten her, er liksom en måte å fri på. Såpass spesiell måte å fri på. Og jeg må trosse sceneskrekken min, jeg må trosse folkemengden, jeg må trosse veldig mange ting. Som jeg vet er veldig tøft for meg å få til, for jeg har virkelig sceneskrekk. Men da har jeg jo, det er et bra, veldig bra bevis på at jeg virkelig elsker Martha veldig høyt. Lottes venninne Kristine vil gjerne hjelpe til med å lage i stand et romantisk frieri for Sita og Lotte. Jeg er sikker på at de kommer til å være sammen resten av livet, for de er helt perfekt sammen. Og det er det, hvorfor skal man vente da, liksom, tenker jeg. Men de trenger en plan for å lure Sita ut i skogen. Hvordan skal jeg få henne ned til når det blir kjerne liksom, klokka 10 på kvelden? Siden jeg er bursdag 20. og hun er bursdag 29. så kan vi jo liksom ha en unnskyldning med at vi skal få henne med på noen bursdaggreier. Så jeg har snakket med henne allerede om at siden vi blir 25, så vil jeg at vi skal ta en sånn fotoshoot. Så da kan vi ta på henne noen fine klær. Og så har jeg fått Ida til å sminke og sånne ting. For Ida er jo sånn som liker sånn og pleier å gjøre det. For da tror jeg ikke hun blir noe sånn mistenksom eller noe. Til den fiktive fotoseansen vil de prøve å få på Sita en kjole. Det blir kanskje litt pynta. Ja. Hun hater å gå i kjole, da. Jeg vet det, men hun er fin i kjole, da. Hun må jo ha på seg en kjole. Den. Oi, ja, den tror jeg kanskje hun faktisk skal være finere. Nå har jeg ikke... Den var skikkelig fin. Ja, den er kjempefin, altså. Den blir helt nydelig. Åh, det blir kult. Jeg har aldri sett henne i kjole før. Det eneste jeg tror skal skje med den frierplanen er at hun skal bli mistenksom på at det skjer mye rart. På forhånd at jeg driver og planlegger noe som hun ikke vet, for vanligvis så gjør vi jo alt i lag hele tiden. Når jeg skal opp på scenen og fri og stå fremme om kanskje mange publikum og sånne ting, så må jeg se ordentlig ut. Jeg må ha på meg ordentlig klær. Jeg kan ikke stå i festival-t-skjorta. Det passer ikke. Du må ha ordentlig smoking med magebelte og det som skal til på en smoking. Det er den trangeste låget. Takk skal du ha. Smokingen skal jeg ta på meg rett før jeg skal på scenen. Hvis det gjenger smokingen hele dagen, og Martha ser det, så vil hun selvfølgelig ane ugler i mosen, og da er liksom gamet vekk. Og perfekt. Men du må prøve buksa. Ja, det er liksom en egen historie. Nå kom det faktisk en melding fra mamma, som lurte på om hun skulle ordne meg en stor bukett med roser. Og det skal jeg selvfølgelig legge. Så svarte ja, bestille en kjempestor en. Så jeg må bare sende deg meldingen. Du, har du en større modell, eller? Det blir veldig bra. Ja, det passer fint. Nå er jeg klar. Nå er jeg klar. Nå har jeg vært og handlet dress, og det ble veldig, veldig bra. Den dressen ble ordentlig fin, så nå gleder jeg meg til å overrumple Martha skikkelig. Dette, hun kan ikke kjenne meg igjen, tror jeg, for hun har aldri sett meg i sånn tøy før. Sånn tøy. Så det blir, hun kommer til å bli
Ja. Blir jo ikke glad nå, så vet ikke jeg. Ja, kom da. Dagen for Lottes frieri har kommet. I dag skal vi dra til Nordbykjerne, dersom jeg skal fri og ordne til. Og skal venninnen til Sita ordne Sita, så hun blir klar til en fotoshoot, som egentlig ikke er noen fotoshoot, men som er bare å gjøre henne klar til å komme til meg. Så skal jeg bestille indisk mat og ta med, så vi skal kose oss med etter at jeg har fridd. Og Lottes kollegaer merker at Lotte er litt ekstra stresset i dag. Jeg virker litt nervøs kanskje om dagen. Ja. Føler seg litt varm i kroppen i dag, sa han. Skal opp og kopiere litt papir, og så kommer han ned uten papir og sånn. Og... Nei, jeg må opp igjen, jeg, sier han. Og for mye ting å tenke på, sier jeg ja, i hvert fall nå, sier han da. Det er et veldig spesielt forhold, tror jeg. Vi er veldig glad i hverandre. Vi er veldig glad i hverandre. Skål! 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 Planen nå er å gå bort og snakke med Stein Albrigtsen og Monica Nordli på scenen og lage en plan på det som skal skje. Hvilken låt skal du spille? En sang som heter To Everyone. Ja. Og når vi er på siste verset, ja. Når jeg presenterer deg på scenen, ja. Kommer bare du på scenen. Ja. Hvor det er Mikkel, husk å snakke hardt, høyt, men nesten borti. Du må snakke helt inni. Ja, snakke høyt. Ja. Er han trådløs, eller? Ikke bli redd når du hører din egen stemme der. Nei, ok. For det kommer du til å gjøre. Ja, jeg er redd nok som jeg er, så det er greit. Fy fader, altså. Ja, det er bra, Steina. Takk for hjelpen, altså. Skal vi prøve? Gå bare du ut nå, så hører du deg siden andre ut. Nå har vi et litt problem, for jeg er usikker om min frue er i nærheten nå. 1, 2, 3, Jørgen frykter at lydprøvene skal avsløre ham, og plutselig skimter han Martha ute på plassen. Kom nå! Det er ikke bra, altså. Jeg er så vanvittig stresset for hun skal komme, og derfor ble jeg så mogelig på scenen. For hvis hun kommer og ser meg på scenen og sammen med dere nå, da er det er ikke bra. Du skal spørre om noe som handler om kjærlighet, eller noe sånt, kan jeg jo si. Ja. Men Martha forsvinner igjen, og de siste detaljene kan avtales. Det står en der og gir mikrofon til den, og du kommer forbi. Ja. Får du den i hånda. Mm. Ja, det gjør det sånn. Men når hun, jenta, vi skal svare ja, så må hun ha mikrofonen i hånda. Det har vi også klart. Ja. Da har vi også en annen person som gir opp på en mikrofon. Ja, kjempefint. Da er alt under kontroll, Steinar. Veldig bra. Da er det full kontroll. Nå kommer Martha snart, så må vi gå av scenen. Hun har begynt å lure på hvorfor disse folk har fyrt meg hele tiden, og hvorfor jeg var til byen. Hun er ganske ekstra glupser, så det er litt sånn, jeg vil bare ha kontroll, og det har vi nå. Lotte og venninnene skal gjøre frierplassen klar. Kanskje du kan starte med å klippe litt, du som er stor og sterk? Du må på en måte sette her. Ja, her er det en haug. Dette er Sita sin drøm som jeg har lyst til å oppfylle. Jeg har, eller venninne hennes har spurt Sita hvordan hun gjerne kunne tenkt seg til å ha det. Hun kunne gjerne tenkt seg til å ha litt sånn i vannkanten og kanskje litt sånn i skogen. Hun vil egentlig kanskje ha mer vannkanten enn i skogen, men jeg tror hun blir veldig glad for skogen. Jeg tror den står ganske bra der. Å, det var kjempefint. La meg se. Ja, det blir skikkelig romantisk, eller det er jo skikkelig romantisk allerede nå, uten lys og alt. Vi har prøvd å grave litt frem hvordan hun ville at det skulle bli fridd til, da. Og da sa hun det at gjerne romantisk med lys og sånne ting, så jeg håper at vi skal få det til sånn som vi tror at hun vil like det, da. Kanskje vi skal ha prøvd liksom sånn, å se hvor dere må føre henne når hun kommer, når dere kommer, og hvor jeg må stå, sånn, så vi som ser hvor det skal være. Ja. Hvor skal dere liksom, hvor skal hun se med? Hvis du gjemmer deg bak tre, da. Ja, jeg gjemmer meg bak tre. Så bare fører vi henne opp her, så skjønner hun liksom ikke helt hva som foregår. Ja, og så når dere kommer dit, kanskje dere slipper på. Da slipper vi bare dytter deg litt frem, og så kommer du ut. Ja. Og så kommer det smilet, og så kommer det smilet på henne, tror jeg. Og så vet ikke helt hva som skjer, og så sier jeg bare. Det blir skikkelig forferdelig å gjemme seg bak det tre der, tror jeg. Jeg kommer til å klare å stå i ro, og så vet ikke hvor jeg skal ha hendene, og så vet ikke hvor jeg skal... Så, så vet jeg ikke hvordan jeg skal ha munn, og så vet jeg ikke... Jeg vet egentlig ikke helt. Det
Det er første gang i mitt liv jeg har sovet under festivalen, faktisk. Jeg har akkurat sovet litt, så nå er jeg liksom litt sånn tom i hodet. Jeg prøver å tenke bare på... Prøver ikke å tenke så masse på det, for jeg blir så nervøs. Frieriet er en markering på en slags revolusjon i livet mitt, ja. Prøver å bli mer en litt sånn familiemann. Nå får vi bruke tida på kjærligheten i stedet. Det er viktig. Det er mamma som har kjøpt deg blomstene. Mamma! Ja? Fortell om det. Exakt det. Ja. Det var 3 rosa roser for Martas yndighet. Og så var det 3 roser for Jørgens kjærlighet til Martha. Så var det 6 hvite roser for ekteskap og framtid. Det var smart. Ja. Nå må vi lykkes, tror jeg. De hvite var vel for den gammelheten og godheten Martha hadde. Og de var vel for noe med meg. Og de 3 rosene var symbolet på et bra liv i framtida. Det var noe sånt i hvert fall. I nærheten, kanskje. Og de 2, det vet jeg ikke. Det må vel være hell og lykke, da. Nei, men... Lotta er i gang med de siste forberedelsene til frieriet, mens venninnene pynter en intetanende Sita til den fiktive fotograferingen. Og hva er det Sita skal? På fotoshoot. Det er kult å si det. Og Sita er ikke nervøs? Ja, nå er jeg litt klam igjen da. Ja. Litt. Jeg er ikke sikker på om det blir helt perfekt frieri for Sita, men jeg tror jeg blir ganske fornøyd. Jeg gleder meg i hvert fall til å få lov å fortelle at jeg har drevet løge for henne lenge. Oi, den var ganske perfekt! Og en som er spesielt glad for det som snart skal skje, er Lottes kommende svigermor. Den dagen Sita hadde med seg Lotte hjem første gangen, så skjønte jeg at dette er jenta hun ville dele livet med. Hun i øya strålte som... diamanter. Jeg blir så rørt av å se de 2, hvor glad jeg er i hverandre. De stråler begge 2. Jeg har blitt kjempeglad i Lotte. Jeg har det. Og tar henne under mine armer som en datter. Jeg tror Sita kommer til å besvime av glede. Det betyr veldig mye for henne å bli fordelt til. Kommer til å gråte av glede. Siste finishen. Mm. Jeg er redd for at alt ikke skal gå som jeg har tenkt. Sannsynligvis. Redd for at, jeg er kanskje egentlig mest redd for at hun ikke skal bli helt fornøyd. At det ikke skal bli sånn som hun egentlig har drømt om allikevel. Når det er egentlig det jeg har lyst at... Ja, det er jo det jeg har lyst å gjøre, det å oppfylle hennes drøm. Så hvis ikke hun synes det her er en oppfyllende drøm, så er det litt kjipt. Treungenfestivalen er godt i gang, og det er en knapp time igjen til Jørgen skal fri. Nå har vi full kontroll på settingen nå, ikke sant? Skal du ha en låt etterpå at hun har sagt sitt svar? Ja, det blir vel Brown Eyed Girl, vil jeg tro. Ja vel. Hvilken farge har hun på øynene? Dette bør du vite, altså. Martha er grønne øye. Ja. Ok. Green Eyed. Ja, det er litt for tidlig etter den hendelsen, selv om hun har grønne øyne. Ja, men det er veldig bra, Stenna. Supert. Altså, hvis hun sier nei, ikke sant? Så kan vi jo ta en sånn blues, da. Hvis hun sier nei, så tenker du bare... Kan du jo ikke si nei? Nei, hun sier ikke nei. Nei. Det kan hun si. Nei. Nei? Nei. Jo. Det går bra. Ja, da. Jeg skal være så vanvittig da når jeg er ferdig med denne her, at jeg kan ikke få sagt det, for jeg er så nervøs nå at jeg er helt på å døve. Nei, slapp av. Det går bra. Det som gjenstår for å få alt perfekt, er... At jeg får for eksempel de lysene der til å brenne, og at Sita ikke fatter noen mistanke før hun kommer gående liksom helt opp her. Og så skal vi se... Nei, jeg vet ikke. Alt blir ferdig. Jeg vil liksom ha alt ferdig nå. Der er klokka. Vi er jo litt sent ute. Og hvordan slår man på den her? Sånn, ja.
Nå vil jeg at det skal skje, at alt skal bli liksom ferdig. Og, ja. At dit jeg skal komme, så jeg får liksom gjort det jeg har planlagt så lenge og forberedt så veldig mye. Jeg kan ikke bli mer klar, egentlig. Vi skal ringe nå alt. Martha er satt til å jobbe i barn, slik at Jørgen kan få på seg smokingen bak scenen i ro og mak. Ja, men nå er vi on track. Jeg må kjøle oss litt ned. Fy fader. Nå er jeg klar. Plutselig er Martha observert i backstage-området. Martha sitter i vippen. Nei. Ja. Martha, hun er jo ikke barn. Hun er jo plutselig i backstage-en igjen. Det går så bra til Jørgen. Jeg måtte springe og gjemme meg når jeg hørte om det. Så jeg gjemte meg bak her. Så får jeg bare sitte her, da. Det er noe bra her. Det er dere som skal. Ja. Kjæresten min. Kom. Vet du hvor mye jeg elsker deg? Ja. Vet du at vi har 1,5-årsdag i dag? Nei. Gratulerer med dagen. Jeg tenkte du skulle ha sagt det mange ganger i dag, men jeg hadde liksom hatt lyst til å holde litt hemmelig. Vil du gifte meg med? Ja. Åh. Åh, du har lurt meg skikkelig godt. I luringene. Oi, jeg trodde jeg skal få fotografering. Konserten med Steinar Albrigtsen går mot slutten. En intetanende Martha er igjen vel plassert i baren, og i kulissene står en nervøs frier klar. Siste sangen i dag, den tilegner vi kjærligheten, og det skal skje et lite stunt underveis. Dette har vi aldri gjort før, dette stuntet, så vi er veldig spent på hva som kommer til å skje. To everyone, to everyone I've ever known, who touched my life. Every special soul help me through the darkest nights. Yeah. To everyone I never thanked enough for all you did for me. If you were never there, I don't know where I'd be. Thinking you will ever find the perfect love.
Det er altså det som er stikkordet mitt. Jørgen, kan du være så snill å komme hit? Ut på scenen. Stor applaus, folkens! Hallo, folkens. Jeg skulle ha tak av en jente som heter Martha. Jeg går opp hit. Jeg ser hos denne barn der borte. Martha, kan du komme hit? Hei du, du må snakke i mikrofonen. Nei. Ja, du må det. Vær så god. Du kan ta deg ut da. Martha, du vet om også jeg elsker deg, ikke sant? Ja. Så derfor lurte på om du ville gifte deg med meg. Vil du med? To everyone I've ever known who touched my life, every special soul who helped me through the darkest nights, yeah. To everyone I never thanked enough for all you did for me. If you were never there, I don't know where I'd be. And no, I don't know where I'd be. A stranger on the road who picked me up. Kunne ikke drømt om noe finere og mer overraskende og romantisk. Det har vært sånn som jeg vil ha, da. Skål, for det. You know I lost my way. Jørgen er ikke normal. Han er veldig spesiell mann. Det er veldig spesiell mann. For the first time in a long time, felt like a human being.